Rikke Lerøen Sjømarken, vi har akkurat spilt fire liga kvinnerkamp mellom Bergen Elite og Ulriken. Vi tappte 50-99. Hva tenker du om denne kampen her? Jeg synes at det var en veldig spennende kamp, der vi hadde en utrolig god start og utrolig godt samhold i laget. Vi faller litt fra av og til, men det er sånn som skjer. Vi begynner å finne flyten gjennom hele laget nå. Har noen som er litt ute, så kommer tilbake igjen. Men alt i alt synes jeg det var en kjekk kamp. Forrige gang disse to lagene møttes, så tapte vi 28-111. I første periode så ledet vi i perioder. Hva skjedde? Vi hadde god rytme, og vi hadde flyt, og vi stolte på hverandre. Så det er noe vi finner mer og mer nå fremover, så det er utrolig kjekt å være med på. Perioderesultatene var 21-22, altså ett poeng mer til Ulriken enn oss. Andre periode 10-29, tredje periode 15-19, og fjerde periode 4-29. Klappet vi sammen i fjerde periode? I fjerde periode så var vi litt slitne, som er logisk sett med antallet spillere vi hadde å rullere på. Jeg røk jo ut, og da var det en mindre som kunne være med og håper å si, gi de andre en pust i bakken. Så det er bare rett og slett at det blir litt tungt med 40 minutter i beina. Var det alvorlig den skaden du fikk? Neida, jeg tror det går helt fint. Det var bare et lite strekk eller litt vridning i skulderen, men det kommer tilbake igjen neste helg. Flott, takk skal du ha. Da må vi høre med treneren, Geir Bangstad. Hva din kommentar til kampen? Nei, det var en oppløftende kamp dette. Vi finner rytme og spillestil mot Norges beste lag. Så det er helt klart at det er noe vi tar med oss videre. Vi er litt få spillere, så vi blir veldig høy belastning på noen, så vi går tom for krefter i 25 poeng minus, tom for krefter på slutten. Egentlig ikke så bekymret over det. Andre periode, der tar Ulriken litt knekken på jevnheten i kampen. Altså de rykker fra litt, og nå går de til sitt press, så vi... eller sitt favorittpress virker det som, og vi sliter litt med det og klarer å ikke skape noe i starten der. Så det er det som kanskje er det mest kritiske vi må gjøre noe med, eller så er vi jo godt fornøyd med status der vi er nå. Ulriken har stort sett vunnet med tresiffrede resultater i hver eneste kamp. Jeg kan ikke huske at de kunne ha fått to siffre i resultater noen gang i denne sesongen. Er dette et signal når vi ikke klarte å passere 100 denne gangen? Det er vanskelig for oss å svare på. Vi er jo fornøyd med at vi får våre poeng. Så selvfølgelig, vi ønsker å kunne konkurrere med Ulriken. Og det tror jeg de alle lagene i Norge er interessert i. Og så er det å finne ut av hva vi må gjøre for å faktisk kunne spille mot de. Det er jo sånn at vi bytter på ball annen hver gang, så når de skårer så får vi ball, en automatikk i det. Så hvis vi klarer å ta vare på det og så får skudd, så havner vi ned på en sånn utjevning av skuddprosent. Så er det noen skudd som Ulriken får som de er veldig gode på. Og de er litt store og rutinerte i forhold til at de får en del poeng under kurven, som vi veldig vanskelig kan demme opp mot. Og hvis vi da klarer å svare på noe av det med våre skudd og våre driver, så kan vi kanskje få det jevnt. Jeg tror nok de er et bedre lag, det skal vi være ærlige å si. Men at vi kan konkurrere med de, om det da blir tresiffret eller tosiffret, det er ikke så viktig for så vidt. Jeg skulle gjerne sett at det var jevnere fjerde periode, med litt mer krefter, sånn at vi holder det til en veldig sånn anstendig. Nå ble det litt mye på slutten, men det får vi leve med. Hva er det aller viktigste vi tar med oss fra denne kampen her? At vi klarer å skape rytme. At vi får rytme i angrepet og får avslutninger som vi skal ha. At vi bommer noen av de, det lever vi fint med. Men så lenge vi får avsluttet, det er ikke bare rote vekk ball. Så vi har betydelig høyere effektivitet i vår egen spillestil denne kampen enn vi har hatt før. Og det er veldig, veldig positivt. Takk skal du ha.